Vi skal nå se på brenselcellen, som faktisk også et batteri fungerer på samme måten. Bortsett fra at brenselcellen den nyttiggjør seg oksygengass fra luften. På den måten så er brenselcellen ganske genial. Vi skal vente litt med denne tegningen her, og først vise en animasjon som dere finner på viten.no. Dette er altså brenselcellen, og dette er en stakk med mange celler. Vi kan ta ut et sånt lag av dem, som består av de tre delene en brenselcell består av. Og elektrodene, de er laget av karbon, og har et tynt lag med platina på den ene siden, som er inn mot den membranen i midten her. Og membranen er laget av et plastaktig stoff, og det har en veldig viktig egenskap. Den membranen slipper kun gjennom H+-ioner, ikke elektroner. Så her ser vi et tverrsnitt. Vi har karbon, platina, membran som kun slipper gjennom H+-ioner, ikke elektroner, og så igjen karbon. Og i hydrogendrevne biler, eller alt som går på en brenselcelle, der må vi ha en energikilde, og det er hydrogen. Og hydrogen det brukes typisk som en energibærer. Det vil si, det finnes ikke noen naturlige reservoir hvor vi kan hente ut store mengder hydrogen i verden. Kanskje noen spesielle søppelfyllinger, men vanligvis ikke. Så hydrogen det lager vi for eksempel av å hydrolysere vann med hjelp av elektrisk energi. Sånn som på Island, der det er masse vannkraft og ikke så mye å bruke den på. Det er denne siden her. På andre siden så pumper du rett og slett inn luft som inneholder oksygen. Det som skjer her, det er at hydrogen går gjennom karbonet, og hydrogenet setter seg her på platina. Og platina har en slags katalytisk effekt, som gjør at hydrogenmolekylene deler seg opp, og så skjer følgende. Følg med nå. Protoner og elektroner går fra hverandre. Og siden denne membranen i midten ikke slipper gjennom elektronene, men er gjennomtrengelig for protonene, så skjer dette her. Elektronene, de går over denne ledningen her, og kan gjøre arbeid. For eksempel drive en hydrogenbil fremover. Elektronene går over her, og binder med oksygen i luften, og vi får dannet vann. Den går over til protoner og elektroner, altså en oksidasjon. Fordi hydrogenet mister elektronene sine. Og, siden vi nå lever i en verden hvor vi har liksom definert standardhydrogenelektronen som null, så er dette altså da 0 volt. Det potensialet for den reaksjonen der. Så vi kan si altså at oksidasjonspotensialet her er 0 volt. På katoden så kommer oksygen fra luften, protonene som går rett gjennom, elektronene som har gått over broen her og gjort et eller annet arbeid, det blir til vann. Det er en reduksjon. Reduksjonspotensialet her er pluss 1,23 volt. Så for hver sånn celle du har, får du 1,23 volt. Og cellepotensialet her kan vi skrive sånn. Oksidasjonspotensialet pluss reduksjonspotensialet. Det er 1,23 volt på denne cellen. Så er spørsmålet. Er hydrogenbatterier, eller det vil si en brenselceller, fremtiden? Ja. En person som kanskje vet litt om dette her, Elon Musk. Han begynte på hovedfaget sitt på kapasitatorbatterier, men sluttet og lagde PayPal, som dere kanskje har hørt om. Et rakettselskap, og ikke minst startet selskapet som lager Tesla.
Du vet, disse her store, raske elbilene. Og på shareholder-konferansen i år så fikk han spørsmål om han trodde det var noe fremtid for hydrogenbatteriet, og her er det han svarte. As people probably know, I'm not the biggest fan of fuel cells. I usually call them fool cells. I think like a good rule of thumb for any storage technology would be to sort of say, well, let's consider some very high value situations where electric energy storage is extremely important and gives a product a great advantage. You can say, well, let's think of like cell phones. Like a cell phone that lasts longer is a key strategic advantage. Gee, nobody's using fuel cells there. What about something really expensive? How about a $200 million satellite? Oh, wow, nobody's using fuel cells there either. Huh. Okay. Case closed.